Og da har vi noe å samle med. Og han faktisk ikke i nærheten av video allerede nå. 6-7 sekunder bak.
sekunder igjen der oppe i justeringen. Kommer bilen om stiger.
til toppen. Sekunder, Kevin Fossen. Bjarne på vei. Fossen er absolutt ikke på rettvidere. Her kommer en bilfull i bak. Og Bjarne i Nord-Odal. Har vi spør to her. Ikke det store. Og ligger allerede nå 5 sekunder bak dette vi skal prøve her. Det er 540 poeng. Det kan jeg ikke lure på. Ikke på noen måte lav som racingbiler, og det viser å slå veldig.